En sommerkjønnsbevegelse skal ha tett. Hei, hei! Da var det også på tide med litt av video igjen. Nå er det en liten stund siden sist. En liten... Nei. Hei! Nå var det på tide med en liten sminkevideo. Nei. Jeg skulle si, nå var det på tide med en liten video igjen. Og denne gangen tenkte jeg at jeg skulle prøve å levere en sminkevideo. Selv om at jeg absolutt ikke er noen make-up-artist i det hele tatt. Men jeg kan jo dele min daglige, everyday make-up-rutine, tenkte jeg. For det har jeg egentlig aldri gjort før, sånn ordentlig. Ok, først og fremst så har jeg alltid med meg kaffe på badet. Kosemarken. Jeg pleier ikke å sitte på en stol og sminke meg, det skal sies. Men i dag gjør jeg det. Ja, det aller viktigste om morgenen er jo selvsagt å ha på en deilig fuktighetskrem. Spesielt denne tida her når det er så kaldt ute. Det går ut over huden. Så sørg for at dere har en god fuktighetskrem. Det er veldig viktig. Og så regner jeg med at dere vasker dere sminke før dere legger dere. Så da våkner dere opp uten noe på huden. Så da er det bare å sette i gang. Ja, fuktighetskrem der, altså. Det er litt sånn på dagshumøret hvordan jeg sminker meg egentlig. Jeg gjør litt forskjellig hver dag. Jeg har nesten brukt opp denne her. Det er en BB cream som jeg nevnte i forrige video. Den er veldig bra. Dekkende og gir litt glød, så den kan man bruke. Men den anbefaler jeg å bruke hvis man ikke skal ha så mye over. For den er ganske ganske. Den er ganske tjukk i seg selv. Sånn at det, av og til når jeg sminker meg med den, så blir det grå. Og får litt sånn flekker og sånn, som dere så på forrige video også. Så da har jeg lært. Så nå skal jeg lære videre. Så hvis du vil ha et litt naturlig ansikt, så kan du bruke den. Og ikke ha så veldig mye annet. Ja. Og så er det min lille favoritt fra Tom Ford. Det er en sånn her bronzing primer. Og den legger jeg bare på huden etter jeg har tatt på fuktighetskrem. For da får jeg en ekstra glød, men den bruker jeg, ja, jeg bruker den av og til hverdag, så bruker jeg den veldig mye fest. Party, vet du. Da må man ha litt glød. Men i dag har ikke jeg tenkt å bruke noe. Jeg er så redd for at jeg skal få sånn flekket hud. Så nå har jeg jukset litt. Jeg har tatt på fuktighetskrem fra før, slik at huden har tørket. Det er jo veldig viktig at huden har tørket før man begynner. Ellers vet vi alle hvordan det kan gå. Flekker vil vi vel ikke ha. Ok, skal vi begynne da? Jeg bruker både Sansai sin foundation og en fra Estée Lauder. For den har jeg vist dere før. Det er den. Så jeg bruker disse to. Begge er veldig bra. Dekker godt. Er naturlig. Men i dag skal jeg bruke den. Jeg vet ikke hvorfor. Det er bare dags for meg. Beauty blender. It's a mask. Oi. Sånn. Nå tenkte jeg at jeg skulle slutte å snakke, og heller bare vise. For det kan jo bli for mye av det gode, vet du, for jeg skravler så mye. Like a bitch.
you've been looking for. Trust me, I don't wanna feel no more. Ser du at jeg klarte å komme med en hel video uten å ødelegge noe?